Hvor er det da? Der er han! Ikke slightly, eller? Å, nå har vi muligheten! Kom igjen! Hva må gå? Det er kast rett i mål. Hele ballen er ikke inne. Sett ned ballen, Daniel! Da! Slitt i mål! Ta ballen, da! Det ligger jo på sk... Oi, faen. Å. Arun! Rett opp! Nå er det klinge. Oi! Ja! Er det mål? Ja! Hva er her? Hvor er ballen da? Nydelig, gutta! Takk, takk. Der, der. Der, takk for kampen.